Tonne tar med seg Honsor sin hjem som igjen tar med seg innbytter Brage Aasen, drar seg fint inn I banen Brage Aasen, og så blir han enda videre, skårer du Ola? Nei, da der Gjertsen igjen, som aldri kommet til skuddmuligheter. Sørede har jo hatt ett skudd, det gikk rett på Kristiansen. Så det I stedet LSK som kontrer ved Brage Aasen, og han har med seg Tonne motsatt, og han finner Tonne. Skal vi se om han klarer å overliste Gjertsen nå da? Ja, nå gikk det bra, for der kom Kristoffer Lundebø. Kom igjen!